dette anlegget her, Nasse Nøff da, han produserer sin egen gulvvarme. Hun Dagros, hun produserer strømmen som hun melker seg selv med. Min første gnist da, for biogass, den ble tent for 30 år siden, når jeg jobbet med utviklingshjelp i Afrika. Da var vi rundt på smågara og så hvordan det fungerte. Så siden har vi jobbet for å komme så langt. Strømmen som kjører ut maten til dyra, den blir jo produsert her på gården. I dag så er vi selvforsynt med strøm. Hovedelementet da, i anlegget, det er at her så går all grisegjødsel og kugjødsel inn i et samlekom for å bli pumpet inn i en reaktor der det blir produsert metangass. Her ligger massen ca. 30 dager å gjøre. Den metangassen bruker vi til å lage strøm her på gården. Kjøler vattnet på motoren, varmer vatten som blir brukt i kufjøs og i grisehus. Dette har vært en betydelig investering. En ganske tung investering for et lite bruk. Og litt skeptisk da. Litt skeptisk i begynnelsen, men fremtiden er sikkert et godt valg. Hovedårsaken er jo at jeg har vært veldig frustrert, irritert de siste årene, fordi at det har vært veldig mye negativt mot landbruket. Jeg mener jo at vi skulle heller satse mye mer på landbruket, for vi har så mye mer å tilby. Vi kan være med og gjøre at Norge blir grønt. Vi føler nå at vi har bevist da, at landbruket kan være med. Her har vi nå fått et anlegg som produserer, så vi i hvert fall strømmessig går vi i null. Jeg tror det er veldig mange som ligger i startgropa for å få starte med ting. Vi har så utrolig mye å tilby. Og den grønne skiftet, det har vært litt stille nå, men den kommer, og trøkket kommer til å bli veldig hardt i fremover. Det er jeg helt sikker på.